Hallo alle sammen, og velkommen til første episode her på Onsdags Ekstra. Yes, nå skal vi endelig I gang med noe annet enn bare en intro-episode. I dag skal vi I gang og være produktive og få starta opp dette her ballet vårt her. På den intro-episoden så spurte de kan hva det det de kan ha lyst til å se, hva de kan ha lyst til å se som oppstart. Og det de kan har stemt fram på det med I kommentarfelt på den episoden. Og ikke minst på heimesida, der var der folk har sendt meg mest meldinger og fortalt hva de vil se. Og det oppstart klargjøring for dyr. Så det skal vi kunne klare å gjennomføre I dag. Og det jeg tenker lurt til oss da, å starte med, det å få inn silo først og fremst. Jeg har et grasjorde. Som jeg kan dedikere til den bruken, og så det helm, for å kunne helme opp inn hos deg også, og jeg har et vetejorde. Så, jeg tenker det, beklager, jeg sitter med noe av kaffen, jeg tenker det at det vi starter først med I dag, det også rett og slett, ja, begynner med siloen. Vi starter der, det en enkel kurant start. Så det jeg kan gjøre, vi har litt vi skal gjennomføre på denne episoden her. Jeg kan ta så klargjøre litt utstyr, og så skal jeg kjøre ned til dit vi har det grasjordet. Og så skal vi begynne å slå, for dette her må vi slå, og så raka sammen, og så kjører vi det inn med pikkepong. Og det samme gjør vi med beta med. Så jeg skal klargjøre litt traktorutstyr. Sånn, da vi klar til å kunne begynne å slå litt. Han ser jo litt rar uten av traktoren med denne der slåmaskinen frempå. Hun ikke akkurat stor, men det virker som at kanskje han slik hertast bortimot optimalisert for størrelsen. Så her jordet. Det ikke stort, men det ikke lite heller. Så her skal vi nok kunne klare å få inn ganske mange liter med silo. Så vi gjør det kjapt med. Og bare kaster oss I gang. Jeg tenker det lurt. Så da kan vi først og fremst få kjørt bortåt med frontmaskinen og få sleppt ned den. Skal vi se her. Sånn, og så skal vi ta ned den bakre slåmaskinen cirka der. Da! Da vi I gang, endelig. Jeg vet, det var mange som syntes det at når vi gikk igjennom den intro-episoden, at det liksom skulle ønske at det var oppstart. Det skjønner jeg veldig godt. Det jo litt slik når man ser noe nytt, og jo litt interessert I å følge og se på det for noe, hvor klarer å lage ut det da. Så jeg håper at det blir bra med den episoden her I dag, at jeg kan få oppstarten og alt dette her da. Eller svart dette. Ja, det blir sånn typisk opprydningsoppsett dette her. Det dette her når du kjører bakmontert og frontmontert, så når du svinger, og svinger litt skarpt slik som jeg gjorde der, så fungerer dette her som regel ekstremt dårlig. Dette vet jeg kan sikkert ifra før. Han må helst prøve å starte og svinge litt tidligere her, og prøve å svinge litt mindre skarpt. Da fungerer det som regel bedre da. Men det ikke alltid det like lett å hukse på. Men, du verden, for en traktor vi har folket. For bruken til det vi bruker denne her til I dag, så jo denne her helt rå. Masse Ferguson som måtte es. Dette her jo faktisk, jeg har jo sagt det, dette jo en traktor jeg skulle ønske kunne eie de virkeligheten med I. Han jo stor, men fy flate for en tøffing. Så, nei, det en flott sak. Denne her lurer litt på hva vi skal gjøre med. Hvor tenker ikke han? Jeg har drevet å tenke litt på det at jeg kunne ha tenkt med å fått opp pitt litt hesteantallet inn. Ikke mye, men litt. Og så fått på en varselblinkbom og litt småtteri.
kanskje tona noen ruter også. Det kunne vært kult. Så det noe du kan ønske å se at jeg får gjort denne traktoren, så kommenter det inn, så skal jeg prøve å få det til å, få det til å skje. Men det vi gjør da, vi gjør det sånn. La den sin ned, det bra. Neida, men dette her med denne slåingen, dette litt arbeid. Så jeg kan ta starten her med å få dette her ned. Jeg kan ta det offscreen, og så når jeg begynner å nærme meg ferdig, så kommer jeg tilbake satt. Så gjør vi det, og så skal vi få hentet riva, og så skal vi få lagt dette sammen og slekke ting og få kjørt inn. Og så etterpå så skal vi få, få ut skuletreskeren. Få tatt veta, det jo, veta jo nabojordet til her med driv nå. Det det jordet bortpå der. Så vi jobber ganske på en plass i dag, men det lurt, for da det ikke så mye vimsig. Så jeg bare fortsetter, og så ser vi oss med om et sekund. Sånn! Då har vi endelig kommet så å se i land med denne oppgaven her. Det jo et ganske stort jord å betjene dette her, så jeg hadde jo vært lønnsomt for meg og kjørt med dobbelt slåmaskin bak, men ja. Det ble ikke slekt med å ha ikke det akkurat nå da. Så, men når vi kommer litt lenger frem, og vi fortjente oss en god slant med peng, så kan det nok hende da at vi investerer i en fullverdig butterfly-oppsett da. Så vi har fronthydraulikk og dobbelt bak. Det hadde jo vært fint da, for da gjør vi disse oppgavene utrolig lett ut. Så, men det ordner seg. Ja, og så det noe når vi skal rake sammen dette her da, og så få kjørt inn med denne pick-up-vogna. Jeg litt usikker på dette her med den pick-up-vogna. Nå det er en liten stubbhit, så jeg vet at den plukker egentlig veldig sakte. Han plukker 10 km i timen det var, så det litt sånn, ja, det ikke gjort på vindkast å ta det, men det går bra, altså nå det jo, det kjappeste her, det jo da at man kan, det så god plass så må vi slippe oss å rake en ytterring for så og så begynne å rake opp og ned, for her kan vi ha muligheten til å begynne å rake rett opp og ned med en gang, for her det god plass på begge sider til å kunne snu, og vi trenger jo ikke kjøre rad for rad, så vi trenger ikke ta så skarp sving heller hvis vi ikke ønsker det. Som jeg kan legge oss litt over slik som jeg har gjort da. Som de kan så nå når vi tok den ene svingen her, så har jeg drevet også bestemt meg ut stykke opp, altså delt opp da, etter hvor stort de vil ha det. Og her går det vel akkurat ikke med, nei det gjorde det ikke. Det var takket for smale, men det går bra. Det var bare en liten tur opp, så er det gjort. Sånn, skal vi se her da. Så det vi kan gjøre da, fordi at vi har ikke behov for at den bak går nå. Der den oppe, så kan vi ta og suse gjennom dette versle fiseriet her, og så skal vi ta oss og rydde opp litt. Det noen små ting her. Jeg har hatt noen småbom her og litt der, som vi skal ta oss og bare fise over, og så skal vi hente rive, få lagt det sammen og få det inn. Så da bare gjør vi ferdig, og så se oss med på gang. Sånn, da fikk jeg vasket tå denne her doningen med, for jeg tenker det greit å få gjort det, så da kan dette få stå og renne for oss og turke til vi har vært borte og gjort neste oppgave. Fordi jeg tenker da at i dag skal vi ta og teste litt alle traktorer, så det vi kan ta og teste nå, det støyr. Kan vi se hvordan den traktoren fungerer? Dette her jo en veldig enkel oppgave da, så altså. Hvis den formodning ikke skal fungere på dette, da har vi gjort en kjempefeil med utvalgtraktor, men det er det så. For da er en Neimen ikke bruker den til mye, altså. For det er som sagt en veldig enkel oppgave. Det er greit nok, det er dobbeltrive dette jeg har, men hun er ikke den største. Så dette burde fungere. Men, skal man se, da, altså inn her så er det litt trøblet å kjøre her, folkens, så vi må passe på. Takhugde og alt slik.
av papruta, som ja, det var ikke mye det gjort hos, nei. Litt vrien bakrute på denne traktoren, det skal jeg ærlig innrømme. Må se da. Ja, litt til. Der tror jeg meg er ganske akkurat innenfor. Det var med. Rett på, vet du. Fy flate. Sånn, da alt på. Ingen dekker flate, alt I jorden. Da skal vi kaste oss opp på alltid, og så skal vi få kjørt videre. Sånn. Dere skal få vare med å sjekke hvor dette jorda slik at de kan vite hvor vi egentlig driver. Det der var ikke mer enn akkurat det. Ja, jeg får vel ha på noe lys da. Og kanskje vi skal varsle litt. Hadde jeg forresten varselblink lys på denne traktoren? Nei, det hadde jeg nemlig ikke. Da får vi ikke varsle, men vi har det I hvert fall på lys da. Nei, for jeg tror de kan egentlig kjente at hvor jeg sto en, men det jo greit å ta en liten sånn felles på det. Her var det klart, kommer jeg inn der, men det kjører såpass sakte. Det kan jeg fortelle meg en gang. Her på dette mappet som konvertert, så trafikken ikke sett opp til å gå så fort. Han går I gamle hastigheten, og de kan vite at det var jo ikke fort, det var jo 30 km I timen. Så da vet de ikke at trafikken litt tråd, så vi får se hvor lenge vi vil ha den på. Det kan godt hende da at vi slår til den litt slik fremtidig, bare for å kunne få komme seg etter frem på mappet på en fornuftig måte. Jeg har drevet mye med etter det der editing, så jeg kunne sikkert funnet ut over det, og prøvd også å få skrudd opp hastigheten på trafikken, men ja. Jeg tenker vi tar det som det. Nei, for her med driv da, ute på folkens, det borte ved durebutikken, noen sånne der slags mølla, holdt jeg på å si, ned ved der du kan levere tømmer, for her har vi, så du kan levere tømmer I vattnet, det drev vi jo med når vi var her på 17, det var jo egentlig ganske morosant å drive med det der å levere tømmer I vatten. Så da det å kjøre ned her, Så det bare blåse på bortover her, og så det til høyre, så jeg fremme egentlig ved det hjulet som har slått. Og jeg satt og refererte på det når jeg drev med etter, at det var størrelse på dette hjulet. Så det ser mye mindre ut enn det. Så jeg tipper det at når man har fått inn dette, så har vi bikket I hvert fall 100 000 liter, hvis ikke mer. Og så med dette vetehjulet her med, da her det jo en del ugras, så... Selve vete blir nok ikke så mye verdt, men det jo helmen man skal ha. Her driver vi. Egentlig en veldig, veldig fint jorde. Ryddig forhold på det. Men, nå skal vi se. For det jeg tenkte nå det at mø kan jo... Hvis det går akkurat, det håper det går akkurat også. Det gjør det. Åh, det var gøtt. Da får vi tatt og lagt tre og tre rader til ei. Det vil også si at vi har mye per rad, så ja, en til en og en halv rad per henger, kanskje. Hvis det er mye på, det viktig å huske på. Men det tror jeg det faktisk, for dette jordet her, jeg bare sjekket ut jordforholdet, og her har det vært gøtt påpasset med både med gjødsling og kalking og pløying og slik, så... Jeg tror vi heldige med at dette her gir oss god avkastning, rett og slett. Så det. Men vi skal gjøre mer I dag. Vi har ikke tid til å bare sitte og surre og drive med grass, så vi ser oss snart. Sånn, folkens. Jeg har begynt, og jeg hadde rett I begge deler, egentlig. At, ja, pick-up-ungene, den treig, og vi får med oss 1,5 rank. Per vogn. Så jeg har jo nå kjørt inn to vogner. Driver på vogn nummer tre nå. Og det fyller seg ganske relativt fort opp I bakkesiloen, og det bra.
Så når vi har fått inn dette her, så skal vi jo da selvsagt kjøre det til, og så skal vi få dekket til siloen. Så skal vi høste inn veta, få inn helmen. Jeg litt usikker på det her, altså jeg tror nok jeg kommer til å gå for løst at jeg kjører inn med pikkepungen med, men det hadde jo vært litt rann og morosant, og eventuelt lagt dette som bunt, men det finner ut ord. Og så helt til sjuende og sist da, vi skal gjøre i dag, det også å få gjødsla opp at dette jordet her, for dette jordet her vil i en natt skal holde seg like bra som dette her er da. For nå har det vært fantastiske mengder på. Så jeg ser jo det at det er lønnsomt som rakkeren for oss å ha dette her i god stand. Så det må vi huske på å vedlikeholde. Men først så, kanskje vi kjøper oss en direkte såler, altså en sånn som steller jordet, men kaster på litt ekstra frø der det eventuelt trengs, for å få maksa ut da. Men det er ikke noe vi prioriterer akkurat på innehavende dag i dag. Skal vi se da. Prøv å få snudd oss godt til. Sånn. Det var en fantastisk lyd inn av støyeren her. Jeg vet ikke om de kan høre den, men de kan gå utenfor, så hører de ikke den. Kanskje. Skikkelig kul sekserlyd når denne tar i skikkelig hardt, så jeg likte den da. Eneste jeg har ført litt med på når jeg har kjørt den, at det litt slekk småtteri, så hvis du kan laste den ned, så må du ikke bli sjokket over litt sånn smådiverse. Det er noen spiler og slekk som forsvinner inn i spilhus og display og litt slekk, men bortsett ifra det, så var den kjempekul. Så da vet ikke han, da fikk ikke han en liten update. Det er mye arbeid dette her, så jeg bare gunner på, og så bare se oss med snart. Sånn, da kan jeg si endelig har vi byttet oppgave. Det var jagge med mye arbeid å få inn denne der siloen, altså, få inn graset. Så det ble mye, altså det ble insanely mye gras som har veldig, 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 veldig mye silo nå. Så, men det er bra det. Det er jo det vi helst vil oppnå. Mest mulig produkt på minst mulig oppgaver. Slik at vi slipper å drive oss og repetere oss selv oppfatt med den oppgaven. Det er så øfte ordet. Og nå er vi inne i den New Hollanden, TC59, du verden fra maskin. Eneste jeg har reflektert på og funnet ut at jeg skal gjøre, det sitt solfilm på den hytta her. Den skal vi ta oss og pelle på, for de kan få se. Som de kan se her, så er det ikke så veldig mye å ha kontroll over inne i hytta der når det er så veldig mørkt. Så det tenker vi gjør at vi tar oss og kvitter oss med det. Så når det kommer til helmen, så har jeg bestemt meg. Helmen blir presset, så når vi har fått kjørt på dette her, så henter vi traktor og presser igjen. Og får presset det sammen, og bunntaten kan bare ligge natta over, fordi det er ikke spoldring. Så det er ikke fare for at bunntaten tek skade. Og så er jeg ikke helt 110% bestemt på hvor jeg vil lagre buntene hen da. Men det tek vi nå bare etterpå. Men jeg tror kanskje vi kommer til å lagre deg opp på låvene. Der er det jo fin plass egentlig til å lagre. Eller så kanskje vi tek et løp i den bakkesiloen da. For eksempel der skutreskeren sto da, altså fløtt med skutreskeren. Plasser av den en helt annen stand på garen, og så plasser jeg med buntaten rett og slett inn der. Og står det jo egentlig samlet med nesten alt vi trenger til kyrmat, og da er det jo lettvint å kunne suse opp og frem og hente ting og bruke ting. Som er altså lagringsplass her nå. Det skorter ikke på det. Men det hadde vært greit å ha det under tak, bare slik at de er beskyttet for vær og vind. Så, men ja, maskinen fungerer veldig bra, bortsett fra dette med den sotinga. Veldig kul lyd, hvis jeg er stille, så hører de ikke han etter noe.
Og det enda kula lyd inn når den kjører den. Du hører turboplystringen, og ja, han er gjennomført fin denne maskinen, altså. Det skal han ha. Så denne her skal nok bli godt brukt om vi skal bli godt kjent med den, og jeg tror alle sammen kommer til å bli like glad i den maskinen der. Jeg får se, kanskje vi skruer den opp litt, kanskje vi ordner litt slik småtter, ja, så jeg synes det litt ordentlig at du kunne dille litt med utstyret, da. At det ikke bare sånn at det maksa ut med en gang, så det skal bli morsomt å se om vi eventuelt finner på denne fremover. Men soting i hvert fall første prioritet. Det, ja, vi kan ikke ha det. Det så enkelt heller. Men ja, på oppgaver som skal gjøres i dag, så det fortsatt alt en del. Vi langt ifra ferdig. Så jeg bare fortsetter, og så se oss med at om et sekund. Yes, da vi endelig over i det vi kan kalle for, eller det jo det da, vi over i den siste oppgaven. Nå det bare å få presset dette her helmestyret vårt til gode bunta, så denne gangen her nå, som har variabelt kammer, så teller jeg til meg selv å presse 180 bunta. Det som kjekt med det da at du får plass til mye per bunt, så det vi har her jo en del, men det blir ikke så mye da, fordi at det blir så utrolig mye pakket inn i en bunt, som sagt, så dette bra. Siste oppgave, det huksa de kan sikkert gå, men da det jo da at vi skal kunstgjøsle jordet før en mer hus, og da er det gøtt på kveld her. Nå klokka 7:50 om kvelden på her med. Så ja, jeg synes vi har gjort en formidabel innsats i dag til å være første episode, så har vi kommet gøtt i gang. Det var voldsomt i roter da, sånn. Jeg vet ikke om denne bunten der kommer til å ligge, men vil den ikke ut. Der kommer. Ai, ja. Herregud, sorry. Jeg hadde glemt det. Jeg hadde drømmet her. Jeg hadde jo vi kjører jo med NetWrap add-on. Og den gjør jo til det at han surrer nett og slekk. Det ganske kult. Dikkan så jo det Dikkan som førte julestreamen. Så jo at vi brukte dette. Og jeg synes det en skikkelig, ikke minst underholdningsverdi, men gjør jo voldsomt mye mer realisme, da. Det jo kult. Og så for deg som har med seg øyegutten, så ser du da at på denne her støyeren så har jeg skuffet her nå, og det på grunn av alt dette der borte i siloen. Mengda der. Herregud. Neste gang nå, når vi skal på neste episode, så rykker jeg for å se garn i dagslys, for jeg har ikke så mye lys borte der, så rykker jeg for å se mengda. Det har vært, altså, det er noe så gale. Men, det er moro. Sånn. Passer på ikke å ta noen strømstolp inn der med et lastapparat, da. Sånn. Og så har jeg pratet med, det har jeg glemt å si, jeg har pratet med butikkmannen angående kunstgjøsel, for det har ikke noen mengder til enda. Så han har sett klar en sektus ute med kunstgjøsel. Så etterpå, når vi skal ha i kunstgjøsel, så det i den forstand at vi får det ned på det. Nå skal vi her. Der kommer den, ja. Bra. Litt tregert, altså, men det går greit. Sånn. Da farter vi på byer. Det har vært greit, dette. Ja, jeg var litt kjapp i vendingen, altså, med å reise, men det går greit. Ja, men da spørs det da. Om jeg skal ta så gønneferdig av buntestyret her, da så se oss møte siste oppgaven i siste kjøretøyet, og så Tek med en felles avslutning hjemme etterpå. Sånn, da vi i gang endelig med siste oppgave. Så nå det bare å kaste på kunstgjøsel, og så skal vi komme oss hjem og legge oss. Nå det sent å bare arbeidskar. Klokka
har allerede vært til halv ni, og ja, vi føler at det begynner å bli bra for I dag, rett og slett. Ja, vi drev på ganske lenge. Hvis ikke vokser helt feil nå, så har den dagen her bestått til 15 timer. Og 15 timers arbeidsdag, det det å jagge med, det det å jagge med noe det også. Ja, det her vi skal innatt, det ganske vill og kolossal kastebredde på denne her kunstighetssprederen. Jeg har bestemt meg for å bruke noe. Og jeg vet, jeg beklager at det ble så mørkt. Jeg pleier egentlig å unngå akkurat dette her, da. Gammel vane med at jeg vet at det vondt å se på I drimet. Så jeg kan jo I hvert fall, om ikke annet da, så kan du kan legge til kommentarfeltet. Jeg synes ikke det greit at slik at iblant så blir det litt mørkt ute. At det blir kveld og at det ikke lyst med alt med drimet. Og så må vi kontakte en elektriker og få han til å komme på garn og så få opp noen utlamper åttes. For nå det så stupan, det mørkt oppi garn, at det ikke morosamt. Når jeg var oppi garn nå og skulle kjøre ned for å få Børestad fylt denne her med kunstgjøsel, så altså, det helt mørkt. Så gjør han noe nå på kveldstiden, altså for eksempel jeg kunne ha gått tenkt meg å fått vasket utstyret og sett inn før med egentlig virus, men det ikke vits, det så mørkt at du ser ingenting. Du ser nesten ikke håndtaket på høytrykkspilleren, så da det liksom, ja, kunne ha jo startet noen traktor og da lett det stått og gått med lys på den. Jeg tror vi tenker slik at vi venter. Til det blir dagslys også neste gang, så teker man så får rydda opp litt da. Nå det vel snart siste drag vi har her nå da, med kunstgjøsel. Jeg vet jeg overlapper nå fryktelig, men vi må ha et lite snev og veta hvor jeg har vært enn I lysene mine. Oi sånn, kjører det voldsomt da. Bare slik at det ikke, altså det bommet greit, det ikke det altså, men kan man unngå mest mulig bom og slippe å måtte kjøre opp at det gang I dagslys, så gjør vi jo heller enn det, altså. Så, jeg litt usikker på hvor vi på dette jordet, men vi vel så å si jeg ender. Det vet jeg, folkens. Nå skal vi ha hatt en ny, flott, diger traktor. Det har vi jo. Med GPS egentlig, vi skulle egentlig bruke OTS-en, og så ploppa inn på GPS-en som hadde fått kjøreskåret utdelt der, så hadde man sluppet å tenke på det. Men for bare såpass snart tenkt neste gang da, når det blir mørkt, hvis det blir det at de kan vil se litt mer sånn, så kan vi bruke traktor med GPS da, så ser man for hvor vi og hvor vi driver med. Sånn, oi! Nei, bud, det even. Jeg må ned at den, jeg. Åh, da må jeg ringe. Jeg skal få fat I han ned, folkens. Ja, da ble det enda senere på kvelden, da. Jeg sleit med å finne at hva dette var ned, da. Altså, ikke butikken. Men der jeg hadde gjøsla og ikke. Jeg drev og kjørt rundt på jorda og prøvde å finne fram. Åh, nokre ganger. Så det det løt å bli litt oppgitt på seg selv. Ja, nei, han ble ikke noe fornøyd. Det ble dyr den siste sekken der med gjødsel, men altså, jeg så det ikke før med at det skulle gå over 1000 liter, altså over tonne med gjødsel oppe her. Men det hadde vel ikke gått et der tonne hvis de hadde brukt huet da, og ikke overlappet så voldsomt som jeg har gjort. Men sånn, nå det I hvert fall gjort, og som sagt, den gjødslinga her, den ble dyr altså. For den siste gjødselsekken der, altså, det jo helt kokelig munke. Jeg ga den første gang 6000 før, det en ganske oppriktig ordrett pris. I forhold til, ja, alt slik det nå. Men den siste sekken der, for at han skulle komme ned og hjelpe meg, og få fylt opp og tatt fra meg en ekstra sekk, så den kostet den siste sekken med 9700 kroner. Ja, det kan synke inn, fy flat, ass. Før en pudding, men jeg glad for at han gjorde det. Ellers så hadde vi jo ikke fått gjort ferdig, da. Så man får vel egentlig bare glad for at han gjorde det.
Men jeg sa det til henne at jeg skal ta oss og sette meg litt inn i mengder jorder og slik nå, og så skal han få løpt å bestille opp gjødsel opp med, og så skal han få bestille kalk som har det, og så må vi bestille litt ugrasmiddel og slik, sånn at vi kan holde tritt med jorden uten våre, for det dumt å legge mye tid, energi og innsats i dette, og så ja, flyr vi ikke opp alle stegene, og det viktig hvis den vil ha innhøstningsbonus da. Og det vil jeg gjerne ha, fordi vi skal drive med ting, det ikke det, men jeg vil ikke at vi skal prøve å unngå å repetere oss selv, det var slik jeg skulle si det. Altså, prøve å ha minst mulig repeterende arbeidsoppgaver. Nei, nå har det vært for lang dag på en tor, for nå klarer jeg nærmest ikke prate omtrent. Nei, for jeg klarer meg å unngå det, så skal jeg være veldig glad. For altså, alt har jo sin sjarm. Med arbeidsmengden uten på dette her med drime. Det blir jo dette å gå opp at de samre susariet. Det blir ikke noe interessant å se på, og det blir ikke noe interessant å drime. Så vi får bare lure. Så nå skal vi ikke få se hvor stupende mørkt det er oppe i garn her i hus. Skal tro at vi ikke har betalt strømregning, vet du, når den kommer opp. Se på dette her. Det er jo helt stupmørt, så jeg ser jo nesten ikke traktoratten, så jeg tenker da at det vi gjør nå, vi bare teker mus denne her geotrekken, lintrekken, borti garn. Det er ikke så fall om den står litt her. Sånn. Der. Da vi ferdige for i dag. Og gutt, hva det? Oi, kanskje jeg skal slå til varselblinken på taket hjemme, så slipper jeg ligge og prøve å søve meg at det surer. Det var en forrykende god traktor. Vi skal ja, prate litt om denne der neste gang, men denne der gjorde... Dette var en liten traktor som gjorde en stor traktors... Oi, jobb ass! Her var det mørkt da! Gjørt omtrent ikke gå inn, vet du, for alt som er til lys er jo tårslått her. Sånn! Nei, men da, folkens... Da har vi fått sura gjennom første episode til onsdagsgifter, og vi har lagt gode planer, eller vi har gjort bra arbeid for å kunne få gjort gode planer snart. Så nå mangler vi høy og kjøper inn kraftmjøl. Når vi har gjort det, så kan vi faktisk ta imot kyr altså, så fort den siloen er ferdig gjæret. Og vi gjør det fremover, så er det å starte... ja, vi må ha ganske mye høy da, til sau nå, vi må jo tenke på det. Og etter det så er det bare å begynne til å kunne ordne til gris. Kanskje sånn noen gjorde, er usikker på hva vi har. Og slike ting, og så er det å starte produksjonsleddet. Og da, jeg gleder meg til det, produksjon. Da skal vi drive med mye rart denne gangen her. Vi skal produsere smør, brød, mjølkt som vi kan selge, druejus. Altså, det er mye. Så det er bare å glede seg. Så det er med da. Gjør med deg slik at frem til neste onsdag, sier takk for i dag, og så se oss med deg. Ha det bra!